Jag vill röka och göra mig ordning, men jag känner mig så blek, fet, ful. Blip. Ska vi dela? Nej. Undrar vad klockan är, alltså. Spör i biten. Spör i sex. Mm. Åh, så var det in. Det här är elakt, har du tänkt på det? Vadå? Sex. Ja, ja. No? Nej. Får du ordna det? Inte jag. Jeg så meg selv i spegelen. Sånn off, mener jeg. Du ikke holder rundt meg, prøver å komme bort til meg. Du ser en helt annen vei når jeg kysser deg. Why? Nå leter du bare efter saker, snella. Kan jeg bare få være i fred en timme, sen jeg kommer til å være med? Se den veien der, kanskje du vil ha sex etter det. Hva sa du? Se på kjøkkenet, kanskje du vil ha sex etter det. Hva dryg du er. Åh. Really? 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 Ja. Really? Ja. Jeg tykker ikke det er kul. Jeg er fett obekvem. Hva tror jeg er da? Jeg som tenker det. Og prøver å ignorere det.